I'll kiss your mouth, swallow you whole, and hold in my claim like an old 49er. We were skinny, from dust in the boom, and that muddy water coming down. Jeg tar på en jente. Du er bare for guttene, men... Du, det er bare jette, for det var så godt vi legger nå. Au! Nei, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Der er han, der er han. Høyvind! Yes, lett meg ikke! Nei, så seriøst! Jeg tar på en jente! Jeg har mamma stolt nå. Nytt profilbilde nå. Ja. Kom igjen, Ivin! Kom igjen! Kom igjen, du Helland! Kom igjen! Kom igjen, du Helland! Du må ta oss og vinne! Jeg må ikke spå da! Ja! Det var han! Oh, shit. Jeg tror at vi tar på knyttene. Hva faen?